verdensmester på hjemmebane på tremila? Jeg har ikke ord, jeg. Det har ikke helt gått opp for meg. Jeg bare så opp med Frognersetra, så bare så jeg opp lia siste gangen, og det var bare helt svart. Jeg bare, hva er det jeg er med på nå? Og bare når jeg kom, fikk de siste sekunderingene, så sto det på lappene gull, gull, verdensmester. Nei, det er helt utrolig. Jeg er kjempefornøyd med dagen i dag. Det fløt så, jeg hadde fantastisk gode ski. Så en stor ære til smøreteamet, så det er helt rått. Vi må ta dette litt kronologisk nå. Hvordan var det før start i dag? Jeg var veldig spent, jeg var det, og jeg visste at det var et tøff løype, og at det kunne passe meg, eller løypa har passet meg veldig bra. Det er kanskje det løpet her jeg har sett mest frem til i hele mesterskapet og hele år, og visste at det her har vært min store sjanse. Og når jeg da klarer det på en sånn dag som her, det er knallblå himmel, det er sol, det er løypa tjåka fullt av folk, og bare den stemningen er helt utrolig. Og så begynte det bra, tre norske jenter førte an, og så må du fortelle om øyeblikket da du så at Kowalczyk og Marit slapp deg. Ja, jeg kjørte, jeg ville egentlig ha sånn, jeg gikk egentlig veldig jevnt, og oppe Styggedalen andre runden så prøvde jeg å trekke på litt, det var det som var planlagt, og jeg fikk da en luke ned til Marit, og da tenkte jeg at nå måtte jeg bare kjøre, og jeg skjønte at det var bakken som var styrka mi, og det var der jeg måtte ta sekunder, så prøvde jeg egentlig bare å tegne seg her og nå, og ta steg for steg, og jobbe med det tekniske, og ikke, tenkte egentlig ikke så mye på noe annet enn arbeidsoppgavene mine. Therese, stå litt her nå, for vi skal sette på deg et headset slik at du kan høre oppløpet selv. Er det greit? Ja. Sånn, nå må du følge med, så kan du gjenoppleve dine beste sekunder som langrennsløper her nå. Ja. Se på folkehavet. Folkehavet hyller Therese Johaug. Hun kom til VM med 9 pallplasser uten en seier i verdenscupen. Og så tar hun det aller viktigste her i VM. Hun tar tremila, tok bronse som junior. Nå er du senior, nå er du sjef, nå er det gull til Therese Johaug. Hvordan var det? Nei, det var utrolig fine bilder, og det er bilder og minner jeg kommer til å ta med meg for resten av livet. Har du noen gang følt deg i bedre form og slag enn det du følte i dag? Nei, jeg har vel egentlig ikke det. Alt klaffet virkelig i dag. Jeg hadde vanvittig gode ski, og formen er kjempebra. Og ja, jeg føler virkelig jeg klarte å gå ordentlig bra teknisk på ski og fikk kraft i kvart fraspark, og da gikk det fort. Og så har du vunnet én seier i karrieren. Det gjør du på avslutningsdagen av VM i Holmenkollen. Hvordan er det? Nei, det er ubeskrivelig. Det er det største jeg noen gang har opplevd, det er dagen i dag. Og det her kommer definitivt øverst av alt jeg har gjort. Og det har aldri en verdenscupseier, og det å klare det på en dag som det her i Holmenkollen og på et VM, det er vanvittig artig. Therese, nyt øyeblikket nå. Husk, ta vare på det. Jeg skal gjøre det. Marit.